Tima, det Teigen har vi også med vårt. Da Svein rekker det der så. Han der gjør en kort prosess her. Slottekjær prøver å henge på. Så kommer Teigen, og er oppe på en tredje. Det vel det beste han kan oppe på, tenker jeg. Men så får han besøk på ytteren da. Det blir nummer 4.